Ja, skal vi begynne å finne plassene våre? Sakte, men sikkert. Sige tilbake i fastlegemodus. Etter en travel stående fastlegelunsj. Passer jo fint. Aller først så gjelder det disse listene som skal signeres. Vi sender de rundt nå i runde to. Så da kommer de etter hvert. Så er det bare å signere og sende videre. Neste bolk, den skal handle, som dere vet, om ledelse. Det har vært touchet flere ganger i dag. Dette med om fastleger kan ledes. Det har vært vi har noen rapporter på det. KS har sett på det, Legeforeningen har sett på det. Spennende tema. Og først ut i denne bolken er Hilde Skyvelstad, som er enhetsleder for Enhet Helse i Sarpsborg kommune. Hilde har bred erfaring fra kommunehelsetjenesten, og hun har også jobbet flere år i Helsedirektoratet. Så vær så god, Hilde. Tusen takk, og tusen takk for invitasjonen. Det er veldig hyggelig å være her i Helsedirektoratet igjen, som har vært min arbeidsplass i mange år, ikke sånn ganske nylig. Så må jeg jo gratulere dere med flott nytt bygg. Jeg er bedt om å si noe om en undersøkelse som jeg har gjort sammen med Bente Bjørnhaug, som sitter der. Vi har tatt en master i helseledelse og har skrevet en masteroppgave sammen. Og begge har vi vært fastleger i mange år og vært opptatt av utviklingen av fastlegeordningen. Og vi ser at hvis den sprekker, så blir det ikke problemer bare i kommunehelsetjenesten, men også i spesialisthelsetjenesten. Og når fastlegeforskriften kom i 2012, da satt Bente og jeg litt på hver vår side av bordet, for da var Bente talsperson for grasrotopprøret mot fastlegeforskriften som kom, og jeg satt i Helsedirektoratet som saksbehandler på den samme forskriften. Og nå er vi begge to i kommunehelsetjenesten. Og hva var grunnen til at vi ønsket å se mer på fastlegeordningen? Samhandlingsreformen og ny kommunerolle krever mer kompetanse og mer kapasitet i kommunen. Og det har vært et mål at fastlegene skal bli bedre integrert i helse- og omsorgstjenesten, og at kommunenes ansvar for fastlegeordningen skulle tydeliggjøres i samhandlingsreformen. Og så kom jo også denne rapporten fra Kaupang Agenda som mange har snakket om, som KS på oppdrag fra KS, som sier at kommunene benytter seg i liten grad av dagens virkemidler for legetjenesten, og at det handler til en viss grad om at legene vil la seg lede. Det var dette Bente og jeg ville, liksom, hva er det som ligger? Vi vil ha en større forståelse av hva som lå bak dette. Vi har kalt oppgaven vår «Leder kommunen fastlegeordningen» med et spørsmålstegn. Vi fant fire østlandskommuner, 20 000 til 70 000 innbyggere, og vi intervjuet lokalt samarbeidsutvalg i disse fire kommunene. Så vårt materiale er fra fire kommuner. Det er en kvalitativ undersøkelse, ikke en kvantitativ undersøkelse. Lokalt samarbeidsutvalg, det er jo den arenaen hvor fastlegeordningen blir drøftet mellom fastlegene og kommunen. Vi hadde fire forskningsspørsmål. Hvordan leder kommunen fastlegeordningen? Hvilken rolle har kommunelegen i ledelse av fastlegene? Og hvordan arbeider kommunene for at fastlegene skal bli bedre integrert i helse- og omsorgstjenestene? Og det siste, hva gjør at legene lar seg lede? Så skal jeg si litt om hva vi fant. Først, hvordan leder kommunene fastlegeordningen? Her er et sitat fra en kommunalt ansatt som satt i LSU. Vi er underadministrerte, og de fastlegene klarer seg jo veldig stor grad selv og leder seg jo selv, heldigvis. Det var stor forskjell på de fire kommunene. Vi fant mange gode eksempler på god ledelse, men vi fant også mange eksempler på at det var utfordringer, og at kommunen ikke tok det ledelsesansvaret som de skulle.
Hvilke virkemidler har kommunen når de kan lede fastlegeordningen? Hvis vi først ser på almelegeutvalget, som da er det utvalget hvor legene, det er legenes arena, det er der hvor de kan medvirke, og i almelegeutvalget så er det pliktig oppmøte for fastlegene. Det var veldig, noen kommuner hadde hatt helt ned til 10% av fastlegen som hadde deltatt i almelegeutvalget, mens noen kommuner hadde 80-90%. Det var også veldig ulikt hvilken rolle kommuneoverlegen eller kommunene hadde inn i almenlegeutvalget. I en kommune så hadde kommuneoverlegen liksom skrev agenda og skrev referat og sørget for at alle legene leste referat, og hvis de ikke, for de hadde sånn lesebekreftelse, så var det veldig sånn tett på. Mens i andre kommuner så ble kommuneoverlegen ble invitert inn i 15 minutter til å komme med informasjon. I lokal samarbeidsutvalg, alle disse fire kommunene hadde etablert lokal samarbeidsutvalg. Og det er jo da det stedet hvor man drøfter fastlegeordningen og er et rådgivende organ inn mot kommunen. Og en av kommunene vi intervjuet, der var det ingen som satt i liksom, linjeledelsen til fastlegene, satt ikke i lokal samarbeidsutvalg. Så da tenker vi at da har ikke de prioritert ledelse av fastlegeordningen. Det var også sånn at de legene som satt i lokal samarbeidsutvalg ikke alltid hadde den forståelsen av at de satt der på vegne av alle fastlegene, men at de satt der liksom litt på vegne av seg selv. Altså den der bindeleddet var ikke heller like klart for alle legene, selv om mange hadde, så var det liksom, det var noe der. Dialog. Kommunene ønsket å ha tettere dialog med fastlegene, men det var altså tidspress. De hadde ikke, det var satt av veldig dårlig tid til å for eksempel å ha systematiske besøk rundt omkring på legekontorene eller med den enkelte lege. Og veldig mye av kontakten mellom kommunen og fastlegene gikk, det var sånn hendelsesbasert. Det var liksom, når det skjedde noe, så kom det ikke noe systematisk kontakt mellom kommunen og legene. Og det var heller ikke sånn at de savnet jo samarbeidsarenaer. Hvor er det man tar opp? Det er ikke noen naturlige samarbeidsarenaer mellom fastlegene og de andre legetjenestene, eller andre tjenestene i kommunen. Det er liksom, man samarbeider godt på pasientnivå, men når man senker at systemnivå, så hadde man ikke noen arena hvor det samarbeidet var naturlig. Så var det styringsinformasjon, det sa Marit nå om. Alle sa at fastlegeordningen fungerer godt i vår kommune. Så spurte jeg, hvordan vet dere det? Nei, det visste de jo ikke helt riktig ordentlig da, men de antok det. Og når du da vet at det er kanskje bare 10% eller 20-30% av fastlegen som møter i almenlegeutvalget, så er det jo noen fastleger der som kan være litt på siden av ordningen hvis man ikke innhenter systematisk informasjon fra de fastlegekontorene som finnes. Så fant vi også at det var liksom varierende kunnskap om rammeverk, altså lover og avtaler, både hos fastleger og kommunene. Det er jo ganske komplekst, og alle hadde ikke liksom full oversikt over grenseflatene her. Kommunene brukte også i varierende grad dette rammeverket i dialogen med fastlegene. En kommune var veldig sånn tydelig på hva de forventet og hvilken rammer liksom fastlegene hadde. Og noen av de yngre legene spesielt sa at det syntes de var en fordel, for da visste de at kommunen sa fra hvis det var noe de skulle passe på. Og syntes at det var en trygghet at kommunen hjalp dem å finne disse rammene. Ellers var det også få av kommunene som hadde lokale tilpasning av den individuelle avtalen, men de hadde begynt å jobbe med det nå. Men de fleste hadde en standardavtale, men ville gjerne få inn lokale tilpasninger i den individuelle avtalen. Så sa både legene og kommunen at driftsformen skaper avstand. De sa at fastlegene sa at vi er liksom litt utenfor. Og det er jo det alle undersøkelser tyder på, at de er litt utenfor. De er liksom ikke ordentlig del av helse- og omsorgstjenesten. De føler seg liksom ikke som en integrert enhet. Og det tror jeg er noe vi må ta på alvor. Og så var det da usikkerhet liksom, mellom grenseflaten, mellom kommunens ansvar for fastlegeordningen, liksom, som ordningen i seg, og mellom den enkelte fastleges medisinskfaglige ansvar, ansvar for sin praksis og sine pasienter. Der var det også litt sånn, hvor går grensene?
Så så vi litt på kommuneoverlegens rolle. Alle fastlegene I vårt materiale sa at de så på kommuneoverlegen som sin nærmeste leder. Men det var ingen av de kommuneoverlegene som I vårt materiale som hadde et definert lederansvar. Det legene sa da var at det som var viktig for dem var at lederen hadde medisinskfaglig kompetanse og hadde kjennskap til fastlegepraksisen. For hvis de skulle ha tillit til kommunen, så var det viktig for dem at kommunen hadde den kunnskapen. Og hvis vi ser hvordan, dette her jo veldig sånn skjematisert, men våre kommunene som vi undersøkte var litt sånn organisert sånn. Det var rådmann, kommunalsjef, og så var det fastlegene, og så var kommuneoverlegen litt på siden. Og så var det andre kommunalsjefer. Sånn, kjenner kanskje igjen den organiseringen. Og så hvis man tenker at det ledergruppa, så ser man jo at fastlegene da ikke har en naturlig stemme inn I ledergruppa. Og heller ikke de andre som sitter I ledergruppa har ikke noen naturlig stemme ut til fastlegene. Og en kommuneoverlege sa at jeg ønsker meg inn I ledermøtene for å ivareta fastlegene på en helhetlig måte, for å få oversikt over sakene og være en god oversetter mellom kommunen og fastlegene omvendt. Og hun sa det at det veldig mye I ledermøtene som gjelder fastlegeordningen. Men når ikke de sitter her, så kan fastlegene fort bli glemt. Og så var det litt sånn, det neste vi skulle se på var hvordan arbeider kommunene for fastlegene bedre integrert I helse- og omsorgstjenester. Det har jo vært en satsing nasjonalt. Men det vi så var at det var veldig ulikt, men det virker som det en økende bevissthet I kommunene om dette. Og bare det at vi stilte spørsmål, så begynte de å reflektere og, liksom, og tenke ut andre måter de skulle samarbeide på. Så det var veldig morsomt. Vi så, så det virker som om de klare for å gjøre noe med dette. Men det vi også ser jo at det med at fastlegene har en høy arbeidsbelastning, det til hinder for at man skal få til et godt samarbeid. Møtearenaer mangler, sa jeg. Det var en kommune som hadde laget smågrupper og kursserier for fastlegene, hvor fastlegene eller legetjenesten får tellende kurstimer på kvelden. Og så brukte de interne krefter, for eksempel sånn hvis de ønsket å snakke om hvordan de jobbet med demensomsorgen I kommunen, så kunne de ha det I en sånn kursserie, og så får man en god dialog, og så blir man kjent med de andre tjenestene, og så det en vinn-vinn, for fastlegene får kurstimer for det. Jeg tror det helt genialt, det skal vi gjøre I Sarpsborg. Det å skape noen sånne arenaer. Informasjonsutveksling. Mange fastleger sa at de kjente ikke godt nok til de tjenestene og hva som foregikk I kommunen og hva som egentlig kunne være en hjelp for dem I arbeidshverdagen. Noen kommuner hadde laget nettsider for fastlegen og samlet tjenestene og prøvd å legge det tilgjengelig. Men det en utfordring at man ikke kjenner hverandre godt nok. Plan for legetjenesten. 3 av 4 av disse kommunene hadde plan for legetjenesten. Den ene sa at dette å lage en sånn plan var en veldig sånn de klarte å lage gode prosesser og lage gode samhandlingsarenaer ved å lage en plan, så det var en god måte å få et bedre samarbeid på. Noen var ikke så, hadde sånn, ja, har vi en plan? Ja, vi har vel en plan. En kommune var litt der, og den siste ene kommunen var sånn, ja, de lagde en plan, og de fikk noen eksterne til å lage en plan, og så var det bare så vidt vi ble koblet på. Involvering av legene I utviklingsarbeid, det var også varierende. De sa at det var blitt bedre, sa legene, men det en del igjen. Og et skrekkeksempel var at en av kommunene hadde et kommunestyrevedtak på at hva fastlegene skulle gjøre sårskift. Og kommunene og fastlegene hadde ikke vært med I saksbehandlingen I det hele tatt. Og kommunen var ikke så veldig stolt av det vedtaket I etterkant. De skjønte at det ikke var så lurt. Hvis vi tenker honorering, så hadde alle disse kommunene hadde et plan for hvordan de skulle honorere legene. Så det var avtalt inn. Og så var det hvordan så legene på samarbeidet. Vi driver butikken vår selv og trenger ingen innblanding fra kommunene. Det sånn man tenker
man har tänkt att dette har varit, men det tror jag också är i ändring. Och ish på slutet av intervjun när den lägen skönte att när vi snackar om ledelse så snackar vi om ledelse hans kontor eller hans patient, men vi snackar mer om på systemnivå, så var han väldigt sån att det med systematiskt samarbete, det ville han gärna ha mera. Så ja. Og hva gjør at legene kan la seg lede? Som sagt så lar legene seg i ulik grad lede og er i utgangspunktet skeptiske. Men de savner støtte fra kommunen på overordnet nivå. De vil at oppgaveoverføringen fra spesialisthelsetjenesten, de ønsker at kommunen skal være mer sammen med dem og ta et ansvar sammen med dem, ikke bare at oppgaver sånn som nå kommer bare glidende fra spesialisthelsetjenesten til kommunehelsetjenesten uten at det er hverken avtalt eller forberedt. De ønsker at kommunen skal ta et større ansvar i forhold til rekruttering og kompetanseheving. De ønsker også å ha støtte til drift i praksisen, og da snakket de spesielt om det med å hjelpe til å skaffe vikarer, for eksempel. Men det de sa var at tillit til kommunen var avgjørende, og her er det, som vi sa tidligere, det har noe med kunnskap å gjøre, og en god dialog. De vil også ha, og det som er viktig for at de skal la seg engasjere, er at det er en likeverdig dialog, og de opplever at de har en reell innflytelse, at de ikke bare kommer inn i siste runde, men at det virkelig betyr noe det de sier. Og det kommunene sa var jo at når de involverte legene, så de at det var veldig nyttig for samarbeidet og utviklingen av tjenestene. Oppgavene må også oppleves meningsfullte for fastlegens praksis. Så legene var altså mest positive til å bli ledet av kommunene i de kommunene som hadde tettest dialog med fastlegene. Så det er liksom sånn at kommunene responderer på ledelsen på hvordan kommunene leder fastlegene. Men en nødvendig forutsetning for at det vi skal få til dette er at fastlegene får honorering og at de har en håndterlig arbeidsmengde. Så tenkte jeg skulle si noe all til slutt om våre anbefalinger ut fra våre funn. Da. Men det jeg tenker er at det er grunnleggende, så er det helt nødvendig med at fastlegene får kortere lister. Og det er noe med at kommuneøkonomien som tilsier at man får en kommuneøkonomi som tilsier at vi har mulighet til å gjøre noen grep i kommunen. Det er ikke like enkelt i dag. Det vi i vår masteroppgave har sagt at vi anbefaler er at kommunen må prioritere ledelse av fastlegeordningen høyere enn i dag. Det må settes av ressurser til å lede fastlegeordningen på lik linje som det settes av ressurser for å lede pleie- og omsorgstjenesten. Medisinsfaglig kompetanse i ledelsen av fastlegeordningen tror vi er helt nødvendig. God kunnskap om regler og avtaleverk må ligge i bunn, skal vi få til en god samhandling. Man må vise respekt for fastlegens selvstendige faglige ansvar, og ikke tråkke over den grensen. Kommunen må også innhente systematiske styringsdata til ledelse og utvikling av ordningen. Videre tenker vi at organiseringen av ordningen må være sånn at det sikrer fastlegenes reelle innflytelse og at fastlegene har en stemme inn i kommunen og vice versa. Det må være et system for å involvere fastlegene i utviklingsarbeid, altså på systemnivå, litt sånn på overordnet nivå. Og kommunen som leder av fastlegeordningen må også ivareta fastlegenes rolle i de samhandlingsfora de har med spesialisthelsetjenesten. Kommunen må ta det lederansvaret. Og kommunen må også etablere gode dialog- og samhandlingsarenaer med andre tjenester i kommunen. Og så tenker vi også at det er klokt kanskje å se litt på innretning av allmennlegeutvalg og lokal samarbeidsutvalg. For jeg tenker at det er kanskje ikke hensiktsmessig at allmennlegeutvalget er bare legenes liksom møte, og at kommunen må liksom inviteres inn hvis det er den eneste arenaen liksom, kommunen møter fastlegen på, at man kan se litt på den innretningen. Da ser jeg på legeforeningen her. Det var det jeg hadde. Takk. Tusen takk, Hilde. Du skal få med deg en porselenskniv og skreller. Takk. Vær så god. Tusen takk for et veldig interessant innlegg.
Det var for de av oss som har vært litt ute i denne tjenesten, så var det vel ikke mye overraskende vi fikk høre her. Det var vel bare en bekreftelse på mye av det vi hadde en anelse om eksisterte. Eller ikke eksisterte. Neste foredragsholder er, vi prøver å få på en monitor her, så vi hadde gjort det litt enklere der. Var knappen? Flott. Da blir det litt enklere for de som holder foredrag, da de ser teksten foran seg. Tom Ole Ørn, leder i Allmennlegeforeningen. Vær så god. Kan ikke du bare feste den bak? Kan du feste den? Ja, så bra. Kan jeg få den på den også, eller? Er den på der? Å, der var den. Det er jo så mye glass vann. Det er mitt, ja. Så bra. Fint, takk. Ja, først av alt, tusen takk for invitasjonen til denne fastlegekonferansen. Vi synes det er veldig bra at Helsedirektoratet har den andre år på rad, og som Mari sa, jeg håper det blir en tradisjon at vi gjør det videre. Gratulerer med nye lokaler, må jeg også få lov til å si. Og ikke minst, jeg har lyst til å begynne med å bare si at gratulerer til fastlegen som har fastlegedagen i dag. Vi har buttons, og jeg ser mange i salen har det. Og det synes jeg er veldig bra. Jeg skal ikke snakke om fastlegesituasjonen, det er ikke det jeg skal snakke om. Jeg bare sier litt sånn innledningsvis at det er viktig at vi markerer at vi er veldig glad i faget vårt, allmedisin. Og at vi er stolte av faget vårt, og det er derfor vi ønsker også å markere fastlegedagen i dag. Så til tema. Hilde sin master sammen med kollega. Stiller jeg meg veldig bak, det må jeg virkelig si. Jeg har smuglest den. Jeg har lest den flere ganger. Sånn at det jeg kommer til å si er nok litt likt. Men jeg synes det er en veldig god, og det er en veldig sånn praktisk tilnærming til det med ledelse. Selv er jeg fastlege på Nøtterøy utover Tønsberg. Har vært det almlege og fastlege i et par og 20 år. Så har jobbet veldig mye med det som vi egentlig nå snakker om i forhold til hvordan skal vi gjøre en ledelse bedre? Og viktigheten av ledelse, det står veldig høyt på agendaen til Legeforeningen, og gjort det egentlig mange år. Ledelse var også satsingsområde for Legeforeningen i forrige sentralstyreperiode. Og da ble det laget da to rapporter. Skal vi se. Der kom den. To rapporter om ledelse. Og da er det viktig å få fram at det ene er at pasientens primærhelsetjeneste må ledes. Det har vi snakket om flere i dag. Om ledelse av de medisinske tilbudene i kommunen. Og videre så lagde vi også en rapport om riktig diagnose til rett tid. Og fastlege som helsetjenesten portner. Så det som er viktig og essensielt her, det er at vi snakker om kommunenes ledelse av fastlegeordningen. Fastlegetjenestene, i og for seg andre legetjenester også. Men vi snakker også om fastlegenes gjerne egen ledelse av legekontoret. Og som vi hørte av Hilde, en del leger ønsket ikke så veldig mye innblanding i det. Slik at da er det viktig å spørre seg, hvorfor er da ledelse så viktig? Hvorfor er vi så veldig opptatt av det? Og det er spørsmålet jeg skal komme litt inn på i løpet av innlegget mitt. Men hovedbudskapet, det er at vi mener at god ledelse må ses i sammenheng med kvalitet og ikke minst utvikling av helsetjeneste. Og god medisinsk faglig ledelse, det er på en måte en forutsetning da for å utnytte alle de gode helsetjenestene i hver enkelt kommune på best mulig måte. Samme bildegilde. Legeforeningen mener jo, som flere har sagt, at kommunene må prøve å engasjere seg mer i legetjenestene i kommunen.
Og det som er viktig der er at det må settes av øremerkede ressurser, det må inn i budsjettene, sånn at man kan drive administrering og en ledelse på god måte. Vi tenker det er nok så viktig, essensielt i bunn, at det må på plass, hvis ikke så kommer vi ikke videre. Agenda Kaupang-rapporten har dere hørt mye om i dag. Og den viste altså, som det ble nevnt her, at fravær av ledelse og styring fra kommunene, og at virkemidlene på en måte er der, men kommunene bruker dem ikke slik det i dag kanskje er ment. Og så er det Bjørnhaug og Skuvelstad Hilde som sier det at kommunene tar på en måte ikke ansvar for fastlegeordningen nok. Og det er en erfaring jeg i og for seg sitter med selv også, som allmennlege og fastlege mange år. Jeg tror vel aldri jeg har hatt noen besøk av noen fra kommunens ledelse på kontoret mitt, sånn uanmeldt hvertfall. Vi møtes litt i de allmennlegeutvalgene og LSU-utvalgene. Men jeg har vel aldri heller fornyet eller gått gjennom min individuelle fastlegeavtale, som da er nok så mange år gammel allerede. Så det vi opplever, som mange sier her, er at kommunene, de viser veldig stor variasjon i ressursene kommunene bruker på da ledelse av fastlegeordningen, legetjenestene. Og så kan man spørre seg, hvorfor gjør ikke kommunene det? Og det er nok mange grunner til det. Det er nok det som vi opplever i denne fastlegekrisen vi er i dag, at fastlegeordningen har på en måte rullet godt i mange år. Men nå ser vi at det lugger, for å si det mildt. Og derfor så har kommunene kanskje ikke hatt fokus nok på det, samtidig som en del leger har tenkt at vi skal drive legekontorene våre selv. Men nå er vi altså i et skifte i forhold til yngre som skal inn, og vi jobber alt for mye, og da må vi se på dette nærmere, helt klart. Og så er det det som jeg kjenner meg veldig godt igjen som fastlege. Det var før jeg ble tilsvalgt også. Og det er det som fastlegeordningen, er det en del av kommunehelsetjenesten? Jeg tror veldig mange tenker at vi ikke nødvendigvis er det bestandig, men det er heldigvis i stor endring nå. Så at man føler ikke at man er en del av en kommunehelsetjeneste eller en primærhelsetjeneste. Og bare begrepene, folk flest skjønner kanskje ikke helt det. Så er liksom fastlegeordningen litt på siden. Og det tror jeg vi må gjøre noe med, for det dreier seg om historie, og det dreier seg om kultur. Endre litt kultur. Og det må begge parter gjøre noe med. Og så tenker jeg det med behov for helhetlig perspektiv. Det er jo sånn at pasientene har sine ønsker og behov, og vi ser jo det har blitt en del annerledes enn en del år tilbake. Og derfor så er det veldig viktig at vi har et helhetlig og et enhetlig perspektiv i kommunene, og et godt samarbeid, slik at vi kan møte de medisinske behovene som er der, og ha en god fleksibilitet. Jeg tenker at fastlegene bør ha en sentral rolle i utviklingsarbeidet, og det er jo litt tøft av meg å si det som leder i AF når jeg sier ukentlig at vi har alt for mye å gjøre. Men jeg tror allikevel det er viktig nettopp, kanskje også. For at vi har mye å gjøre, vi må effektivisere, vi må samarbeide bedre. Og da er det jo litt rart at det fortsatt er en del kommuner som ikke ser den ressursen, samtidig som fastleger ikke har anledning til det, det hører vi, og det er riktig. Men det er tross alt fastlegene som har den høyeste medisinske faglige kunnskapen ofte i kommunene. Og så blir ikke de brukt. Det blir ikke etterspurt. Det er ikke sånn overalt, men det er sånn mange steder. Kommuneoverlegene
må få en større rolle. Det mener vi I legeforeningen helt klart. Det ikke bare samfunnsmedisinerne som sådan, det kan være også fastleger som har kommuneoverlegestillinger, deltidsstillinger, og vi vet også at vi har en del kombistillinger, hvor noen kommuneoverleger, samfunnsmedisiner, og så det også fastleger. Sånn at vi tenker, og det har vi erfaring med allerede, også I denne rekrutteringskrisen vi I, vi ser at der man har et godt system hvor kommuneoverlegen kan være en slags brobygger, et bindeledd mellom fastleger og kommune, der det lettere å få til endringer. Og derfor så mener vi at kommuneoverlegene bør ha en sentral rolle I nettopp ledelse. Men samtidig så ser vi at de har små stillingsbrøker, og samfunnsmedisinerne blir satt til de lovpålagte oppgavene I hver enkelt kommune. Og så stopper det kanskje der. Lite arbeid med kvalitet, lite arbeid nettopp med samarbeid med andre leger I kommunehelsetjenesten og fastlegene. Så ser vi ved kommunesammenslåinger nå, ser de det store fylket som jeg jobber I, Vestfold, hvor man faktisk nå reduserer kapasiteten på samfunnsmedisinerne. Man går altså motsatt vei, og man tenker at man kan effektivisere nærmest. Så samfunnsmedisinske stillinger blir mindre ved kommunesammenslåinger. Og det mener vi svært uheldig. Sånn at kommuneoverlegene mener vi har en sentral rolle der, og legeforeningen mener også at stillingsprosentene bør opp mot 100% der det egner seg. Det har også vært noe som vi har diskutert, for vi ser jo at det fungerer med mindre stillinger, og enkelte kommuner har det også fungert at man har fordelt kommuneoverlegeoppgavene. Men for å få god tid til nettopp det vi snakker om nå, ledelse, så det viktig å sette av tid til det, så man lager også en kultur for ledelse. Det nevnte jeg jo litt I sted. Hvordan en del fastleger opplever at det stadig kommer nye helsetjenester I den kommunen du jobber I. Vi har økende silobygging, som mange kjenner til det begrepet. Og jeg som jobber I en kommune, Nøtterøy, jeg og Vestfold et lite fylke, som jeg sa, så har jeg pasienter kanskje fra 4-5 forskjellige kommuner. Ja. Og så skal jeg kjenne til alle de helseplanene I hver enkelt kommune. Og det sier seg selv, det sliter jeg med. Sånn at det viktig å få med fastlegene for de som har kapasitet, interesse for å være med I planarbeid I kommunehelsetjenesten. Og som jeg sa I sted, så mener jeg at fastlegene kan være en veldig stor ressurs, en medisinsk faglig ressurs, som kommunene burde benytte seg mer av der det egner seg. Vi kjenner pasientene våre veldig godt. Og vi ser at hvilke spesielle pasientgrupper som ikke får god nok oppfølging, og hvor samhandling I kommunen ikke fungerer, og man trenger nye rutiner. Det sitter man som fastlege ofte og erfarer. Så god ledelse av kommunehelsetjenesten handler om å skru disse tjenestene mye bedre sammen. Og bidra da til mindre silotenking, som jeg sa, og tette skottene mellom fagmiljøene, ikke minst I den enkelte kommune. Så uten en god helseledelse, en god medisinsk faglig ledelse, så mener vi at det kan nettopp svekke samhandlingen. Når vi snakker om samhandling, og vi skal snakke mer om det etterpå, så snakker vi ofte om, eller da tenker vi ofte om samhandling mellom kommunene og sykehusene først og fremst. Men vi må også se på samhandling innad I kommunene, som følger av alle de helsetilbudene som kommer stadig. Og vi mener da at flere leger bør påta seg da lederoppgaver, og som vi har hørt her, det altså ledelsesprogrammer flere steder nå.
Det er masteroppgaver. Vi har det i Almenlegeforeningens regi på Våruka. Du kan lage moduler. Man har det på BI, man har det altså på universitet og andre steder. Men da må det også tilrettelegges for at leger i kommunehelsetjenesten tar denne lederutdanningen. Og der mener vi også at vi har veldig mye å gå på. Så jeg skal snakke litt om skill. God ledelse av legetjenestene er nettopp avgjørende for kvalitet og videre utvikling, som jeg sa i stad. Legeforeningen har tatt initiativ til å møte de behovene for kvalitet i fastlegetjenestene ved nettopp å etablere SKILL, som står for Senter for kvalitet i legekontorene. Og flere av fastlegene i hvert fall kjenner til SKILL. De tilbyr verktøy for kvalitetsarbeid på legekontorene. Man kan dra ut aktivitetsdata fra journalsystemene våre og se på hvordan kan vi jobbe på en annen måte, og hvordan er kvaliteten på det arbeidet vi driver med daglig, hvor god er den? Så vi mener jo at mangel på disse aktivitets- og kvalitetsdataene, det også er med på å bremse fag og til dels tjenesteutviklingen i fastlegetjenesten. Og vi ser SKILL, selv om SKILL ikke er så store ennå, så ønsker vi virkelig at kommunene skal se på SKILL-systemet. Og det er flere kommuner som har i samarbeid med SKILL, men vi ønsker mange flere. Vi ser at SKILL allerede har bidratt med mye kurs, spesielt i forhold til endringer i legemiddelbruk, få ned antibiotikaskrivingen, unødvendig antibiotikaforskriving, pasientforløp og ikke minst overdiagnostikk. Så SKILL er noe som vi bør se mer på, nettopp for å bringe mer kvalitet inn i nettopp ledelse av legetjenestene. Så, ledelse på legekontorene, fastlegekontorene. Hvorfor er det så viktig? Når jeg var nyutdannet og gikk på kurs, så var det sånn at i pausene så snakket vi ikke bare fag. Vi snakket om hvordan driver du legesenteret ditt? Hvordan gjør dere det med personalhåndtering? Hvordan gjør dere det med kvalitetsutvikling? For det å drive et legekontor, det er som å drive en liten bedrift, det da. I hvert fall i forhold til de som er i næring, men også fastlønnede. Og 8-2-avtaler som har en mellomløsning. Altså, vi lager våre kvalitetssystemer. Vi tar stilling til veldig mange saker med tanke på å videreutvikle kvaliteten i legekontorene våre. Vi skal gjøre investeringer på medisinsk utstyr. Hva er det beste utstyret? Vi skal jobbe med kvalitetsdata. Hvordan kan vi bli bedre? Hvordan kan vi lære opp våre ansatte? Hvordan kan vi lage en trygg arbeidsplass for våre ansatte? Og det har jeg tenkt på et par som årene har gått, at jeg er faktisk med å drive en arbeidsplass for folk. Det burde jeg ha skjønt før. Jeg har nok gjort det da. Men det er viktig. Jeg ønsker å lage et miljø. Og derfor så tenker vi at ut fra det at det er relativt stor variasjon organisering på intern ledelse. Det er det helt klart. Men de fleste legekontor og de fleste kommuner i Norge er veldig små. Men vi tenker at det kan være en fordel med større legesentra der det egner seg. Nettopp for å få større fagmiljø og sette fokus mer på ledelse. Hvordan jobbe sammen, og da må vi sette av ressurser til det. Og vi ser også i pilot på primærhelseteam, som jeg også har nevnt tidligere her, at det har på en måte vært underkommunisert litt, fordi at primærhelseteam dreier seg også helt klart om det å lede. Og de som er med i disse teamene går på ledelseutdanning på BI blant annet. Sånn at ledelse innad på kontorene er svært viktig. Det er stor variasjon. Vi ønsker å bli bedre. Og ledelse på legekontoret internt henger veldig nøye sammen med ledelse av
legetjenestene generelt sett fra kommunens side. Og jeg tror de fleste fastleger ønsker et mer samarbeid, og så skal vi ikke si at ikke mange kommuner har fått til det, for det ser vi. Men vi har fortsatt et stort potensiale. Og så mener vi selvsagt at det må settes av ressurser og til administrering og ledelse. Vi må se på insentiver for nettopp å drive ledelse. Og det dreier seg ikke bare om økonomi og tid, men det må prioriteres i den enkelte kommune. Og da tror vi at ledelse vil være viktig med tanke på å gi pasientene våre en enda bedre kvalitet. Og det er hele tiden det vi jobber mot. Takk for meg. Du skal få med deg en skreller du også. Tusen takk, ja. Det må jeg si. Tusen takk. Takk. Vi skal få kommuneperspektivet med Kristin Nilsen fra Bærum kommune. Du er direktør for velferd, har vi forstått. Men du er også leder av K10-samarbeidet, som kanskje noen kjenner til. Vær så god. Tusen takk for invitasjonen, og gratulerer med dagen. Jeg regner med at det er mange fastleger i salen, så da snakker jeg mye til fastlegene, tror jeg, i dag. Jeg er kommunaldirektør og har ansvar for fastlegene og fastlegeordningen. Jeg sitter i rådmannsgruppa i Bærum kommune. I tillegg til fastlegene så har jeg ansvar for pleie, omsorg og helse og sosial, og barnehage og skole og barne- og ungdomstjenester. Men fastlegene er en viktig del av dette store feltet. Det vil jeg understreke. Jeg er koordinator for K10, og det er et samarbeid mellom de 10 største kommunene. Kommunaldirektørene i de 10 største kommunene innenfor helse og velferd møtes og har dannet et litt uformelt nettverk. Men vi får god hjelp av KS til å gjennomføre møter. Og vi er et nettverk som har tatt mål av oss til å være med å utvikle fremtidens helsetjenester. Og når man ser på de 10 største kommunene, så er det faktisk 1/3 av den norske befolkningen, sånn at det er et ganske stort område vi dekker. Vi har lyst til å være med å gjennomføre. Vi ser også at de store kommunene har en gjennomføringskraft og en handlingskraft til å gå litt foran og være med å utvikle tilbud. Jeg har lyst til å si at K10 har hatt besøk av Legeforeningen. Det har vært veldig nyttig. Vi har vært involvert i utviklingen av Nasjonal helse- og sykehusplan. Vi har også fått orientering om skill gjennom Legeforeningen. Det var også veldig nyttig. Jeg skal ikke dra hele denne rapporten som jeg tror nesten samtlige talere i dag har nevnt. Og det legger jeg jo merke til at de som har hatt innlegg i dag, de snakker om nok så mye av det samme. Og det tror jeg vi skal se på som et godt tegn. Det jeg vil si om denne rapporten er at jeg legger merke til at det er store forskjeller i hvordan man har organisert legetjenesten og fastlegeordningen. Og det er kanskje én ting ved det som er viktig å merke seg, og det er jo dette med hvilke ressurser setter vi av, og hvor stort ansvar tar vi for å lede fastlegene og kvalitet på fastlegekontorene. Og jeg har sett litt på dette med kontrollspenn, og så tror jeg nok vi har litt å gå på i Bærum. Det er sånn at kontrollspennet til de som leder fastlegene hos oss, det er langt større enn de som leder pleie- og omsorgstjenestene, bo- og behandlingssenterne og så videre. Så det tror jeg absolutt er noe vi kan se på. Og så er det sånn at denne rapporten den bygger på det, eller den sier noe om at god ledelse det bygger på en kultur for god samhandling. Og da har jeg lyst til å understreke et poeng i forhold til det, at det gjelder vel ikke bare ledelse av fastlegene, gjør det det? Det gjelder vel egentlig ledelse generelt. Og så sier den noe om at det er ikke bare god ledelse som skal til, det handler også om at fastlegene selv har holdninger og innstillinger knyttet til dette med å bli ledet. Og så sier den jo om noe med dette med handlingsrommet, at det er et handlingsrom der, og det handlingsrommet det er vi for dårlige på å bruke. Og det skal jeg understreke også fra Bærums side. Disse mytene. Jeg tror jeg har lyst til å si det også, at jeg er i veldig mange sammenhenger hvor det snakkes om fastlegene. Og da snakkes det mye om disse mytene, og hvordan det er å lede fastleger. Og det er et poeng med det, og det er at hvis jeg hadde brukt all den tiden jeg har sittet og snakket om legene til å snakke med legene, så tror jeg det hadde kommet veldig mye lenger. Det tror jeg er et godt poeng. Men her står det, hva er vanskelig i dette med ledelse, og hva er muligheter i det? Og jeg har lyst til å begynne med mulighetene.
For vi i Bærum opplever i hverdagen at det er mye positivt i dette arbeidet som handler om ledelse av fastlegene. Vi er ute på fastlegekontoren, vi har god dialog med fastlegene, vi opplever dialogen som veldig nyttig. Det er utrolig mange flinke fastleger som har mye å bidra med til kommunens ledelse også. Og det følges opp ute på fastlegekontorene det fastlegene har behov for. Det kan være seg organisering, det kan være seg prioritering, og det kan være seg andre type spørsmål. Og så er det jo sånn at en forutsetning for å lykkes i dette, det handler kanskje om at det er en gjensidig respekt for dette med roller. At vi har ulike roller. Jeg som er ansvarlig leder i en kommune og sitter med rådmannsperspektivet, og en fastlege som har sitt perspektiv og sin rolle. Og så tror jeg at samarbeidsperspektivet må være utgangspunktet, og så må vi ha gjensidig kunnskap om hva samhandling handler om. Det tror jeg også er et viktig poeng. Og så tror jeg vi felles må ta et ansvar for å ha en fremtidstro. Vi må tro på at dette er mulig. Det er et viktig poeng. Og så skal jeg samtidig være ærlig på at det er ikke alltid så lett. Og det som er utfordringene her, opplever vi i Bærum, er når vi blir uenige. Når kommunen sier at vi vil legge noen premisser for dette samarbeidet, og fastlegene sier at de premissene kommunen legger, de er vi helt uenige og mener er helt uforsvarlige. Og det er viktig for meg å være ærlig også at i denne sammenhengen så står vi liksom midt oppi noe nå i Bærum. Og det handler om at kommunen har ønske om å etablere nok så mange nye hjemler. Det mener fastlegene at det ikke er behov for. Og det har gjort at det er vanskelig samarbeid, og at fastlegene per i dag sier at nå vil de vente litt med å samarbeide. Og så tror jeg at det er greit å være ærlig på det, at det er en utfordring. Det er også en del av bildet. Og for oss så handler det jo om at kommunen må ta et ansvar for å vurdere behov sammen med fastlegene, riktig nok, knyttet til dette med hjemler. Og før kommunen skal lyse ut hjemler, så skal det jo legges frem for fastlegene. Men det er likevel sånn at det er kommunen som beslutter lokalisering av fastlegehjemlene, og det er kommunen som beslutter en fastlegeplan, selv om forutsetningene er at legene skal være veldig godt involvert og ha mulighet til å både komme med innspill og være med og vurdere grunnlaget. Så det er utgangspunktet. Så litt ærlighet i denne settingen. Og jeg tror at i forhold til en oppsummering på dette, så er det kanskje sånn at det går veldig bra når vi er enige, men vi er altså prisgitt en god dialog. Og jeg tror at fra begge sider så opplever vi litt mangel på sanksjoner når det ikke fungerer og når vi er uenige. Fastlegene hos oss har brukt det virkemidlet at de sier at vi i en nå periode bryter samarbeidet. Kommunen kan i gitte settinger bruke sanksjoner som å holde tilbake basistilskudd eller si opp avtale. Det er veldig drastiske virkemidler begge deler. Og mitt poeng er at vi må kunne løse ting gjennom dialog, og vi må også ha andre typer virkemidler enn de som her nevnes. Så litt historie. For historisk så vil jeg si, og det tror jeg våre fastlegers representanter vil si også, at vi har hatt et veldig godt samarbeid. Vi har jobbet mye med å forstå hverandres roller. Vi har jobbet mye med å forstå rammene, altså rammeavtalen som er inngått mellom KS og Legeforeningen. Vi har jobbet mye med å forstå forskriften. Vi har rett og slett sittet i samarbeidsutvalgene og lest opp høyt for å liksom skjønne hva betyr dette, hva tenker dere om det, hva tenker vi om det. Det har vært nyttig, men allikevel er det sånn at når vi er uenige, så blir vi litt også uenige i forståelsen av hva som ligger bak de formuleringene i rammeavtale og forskrift. Men det må handle om at vi har den felles kjennskapen. Det tror jeg er et viktig grunnlag. Og samtidig så etterlyser jeg også at vi har en felles forståelse av, en felles forståelse av den settingen som kommunen styrer i. For det er sånn at jeg som sitter i rådmannsgruppen, jeg har et overordnet ansvar for alle tilbud i kommunen og skal gi gode råd til politikerne. Det er mitt ansvar. De rådene kan jeg gjerne gi med bakgrunn i at jeg har fått gode råd fra blant annet legene.
så er det politikerne som styrer en kommune og som tar beslutninger, og som er det nivået som har avgjørende myndighet. Og det tror jeg er litt viktig å skille på, for av og til når vi sitter og diskuterer saker, så kan det være sånn at vi tror at vi kan ta beslutningen der og da. Men sånn er det altså ikke, i hvert fall ikke alltid. Og da har jeg lyst til å si at dette samarbeidsutvalget, som vi sitter og diskuterer og gir hverandre informasjon og skaper felles forståelse, det er jo et utvalg som skal gi råd. Det er ikke et utvalg sånn som vi ser det, som primært skal ta beslutninger. Det er heller ikke et forhandlingsutvalg, så det er ikke en sånn forhandlingssetting. Det er et samarbeidsorgan. Og samarbeidsutvalget skal legge til rette for at driften av allmennlegetjenesten skjer på en hensiktsmessig måte gjennom samarbeid mellom kommunen og allmennlegene. Og allmennlegene skal sikres innflytelse, og det er jo et viktig poeng, over driften og organiseringen av egen praksis og eget listeansvar. Og jeg tror det er der det blir vanskelig også, sett i sammenheng med den situasjonen vi har i Bærum knyttet til uenighet om antall hjemler. Og så er det det som jeg vil gjerne berømme de fastlegene jeg møter i hvert fall, for de er faktisk veldig opptatt av at de bestemmelsene i rammeavtalen og forskriftene som stiller krav til fastlegene, de må følges opp av kommunen. Og vi har hatt som temaer i samarbeidsutvalget hos oss, det at kommunen skal ta initiativ til å opprette et allmennlegeutvalg, og det skal foregå minimum 2 ganger i året, og det er faktisk en oppmøteplikt. Men når det er sånn at bare 30% stiller, hva gjør kommunen med det? Hvordan følger vi opp det? Og det at kommunen kan kreve at legene avgir grunnlagsdata som er nødvendig for kommunens planlegging av administrasjon av helsetjenesten, vi skal etterspørre dette, men etterspør vi det godt nok? Tar vi vårt ansvar i forhold til det? Og så er det disse andre kvalitetskravene, at 80% av henvendelsene skal normalt svares innen 2 minutter. Behov for øyeblikkelig hjelpstimer skal normalt kunne gi samme dag. Normalt skal man kunne få en time hos en fastlege innen 5. virkedag. Når dette ikke skjer, og når det er langt fra virkeligheten, hvordan er det kommunen følger opp det? Og da vil jeg si at jeg tror det er riktig, sånn som vi jobber i Bærum, at vi snakker sammen med fastlegenes representanter om det, og at vi følger opp de kontorene som trenger ekstra oppfølging knyttet til det. Fastlegene er en del av primærhelsetjenesten, det tror jeg ikke det er noe uenighet om, det er vi helt enige om. Og jeg vil si at fastlegene er en grunnpilar i de tjenestene. Alle innbyggerne har en fastlege, apropos denne. Og så er det vel også sånn at fastlegene i stor grad er et sikkerhetsnett for de som vil falle utenom. Og at det avgjørende her er egentlig et fastlegesystem, og det er helt sentralt i primærhelsetjenesten. Og jeg vil si at fastlegen er navet i helsetjenestene, og hvis ikke vi skjønner det, og hvis ikke vi klarer å se helhetlig på helsetjenestene, både fastlegenes tilbud og de øvrige helsetjenestene, og får til en god samhandling rundt det, så tror jeg ikke vi klarer å utvikle bærekraftige tjenester i årene fremover. Det tror jeg ikke. Men det er noen dilemmaer rundt dette, og det har flere vært inne på. Det er fastlegenes tid til å være med å utvikle. For i Bærum så etterspørres fastlegene mye i utviklingsarbeid. Og vi har fått på plass dette med betalingsordninger og godtgjøringer, men det står jo mye på tiden, så det er et viktig poeng. Så tror jeg at dette med å være portvokterfunksjonen og inngangsbilletten til spesialisthelsetjenestene, det er nesten undervurdert. Her er det sånn at fastlegene gjør vurderinger på hvilket nivå helsetjenestene skal ligge på. Når skal du ha en spesialisthelsetjeneste, og når skal du ikke? Og når du trenger det, så skal fastlegene argumentere godt for det. Dette er en rolle som er så viktig i forhold til samhandlingen mellom kommunen, spesialisthelsetjenesten og fastlegene. Og fastlegene er en del av primærhelsetjenesten, men samtidig har de sagt til meg at de opplever seg litt som egen part.
så er det jo i prinsippet ikke det, men jeg tror vi på en måte må anerkjenne det også, at fastlegene må mer inn i det samarbeidet. Og så vil jeg si at plan for legetjenesten er kanskje det aller viktigste samarbeidet vi har når det gjelder å se på helhet i helsetjenestene og se legetjenesten som en helhet innen primærhelsetilbudet. Og gode prosesser knyttet til plan for legetjenester og legetjenester som tar litt i på å være litt visjonære og tenke litt langt frem, det tror jeg er avgjørende. Kvalitet. Det er kommunens sitt ansvar å sørge for at fastlegetjenesten er i tråd med krav i fastsatt lov og forskrift. Og kommunen skal sikres at det jobbes systematisk med kvalitetsforbedring, pasientsikkerhet og brukersikkerhet. Det er en kommunens ansvar. Og så er det sånn heldigvis at legene har et selvstendig medisinsk ansvar. Det er det ingen som roter seg borti. Men å følge opp den kvaliteten som er ute i tjenestene, det må vi i kommunene ta et større ansvar for. Det er jeg helt sikker på. I Bærum så har vi god erfaring med å opprette et kvalitetsutvalg. Det er et utvalg som kommuneoverlegen er med i, men også fastlegerepresentant, som jobber med utvikling av god kvalitet i tjenestene. Så er det kanskje sånn også at vi må jobbe bedre med et felles kvalitetssystem, et avvikssystem på brudd på pasientsikkerhet og brukersikkerhet. Her har vi for dårlige systemer. Dette må vi jobbe bedre med. Felles systemer er et viktig grep. Og jeg tror også det er behov for kvalitetsdata eller stordata på aggregert nivå for hele Norge, sånn at vi kan bruke kvalitetsdata og stordata mer i oppfølging av det enkelte legekontor. Vi har vært og er altfor mye opptatt av tilgjengelighetskriteriene, altså åpningstider og at man er innenfor forskrift og så videre. Vi er for lite opptatt av pasientsikkerheten, brukeropplevelsen, tror jeg. I Bærum har vi politikere som er tydelige på at fremtidens helsetjenester, der stilles det høyere krav til tilgjengelighet. Og det gjelder også fastlegeordningen. Og dette med utvidet åpningstid har vært et tema blant våre politikere også i administrasjonen. Og da vil jeg si at når vi skal til tannlegen, når vi skal ha andre typer tjenester, så er det etter hvert sånn at vi har et tilbud som er tilgjengelig utenfor kontortid. Og så er det sånn at innenfor den ordningen vi har i dag, så settes det store begrensninger knyttet til dette. Og i Bærum så mener vi at det er nødvendig å se på finansieringsordningene og rammene knyttet til det. Det må være mulig å ha fastlegekontor åpent på kveldstid. Og så er det sånn at dette med tilgjengelighet er jo selvfølgelig også et diskusjonstema, og det vet jeg våre fastleger er veldig opptatt av. Hvor tilgjengelig skal de helsetjenestene være? Det er selvfølgelig et dilemma i dette. Følge utviklingen, innfri forventninger som stadig kommer knyttet til digitalisering og nye løsninger, opp mot dette med hvor tilgjengelig skal det være, hvor raskt skal man gå til en lege. Og det er gode diskusjoner å ta, som jeg tenker at det er viktig å tas. Så er det sånn at for å imøtekomme fremtidens utfordringer, og da er jeg litt på helhetsperspektivet for hele primærhelsetjenesten, så ser vi jo for oss store utfordringer i fremtiden. Befolkningen kommer til å øke. Andel eldre kommer til å øke. Vi må gjøre store investeringer. Det er litt usikkert dette med skatteinntekter og renter. Det er også sånn at vi får nye oppgaver tilført til kommunen. Og for å løse de utfordringene så er det sånn at hele tjenestetilbudet innenfor helse og omsorg nå, de ser på hvordan kan vi gjøre ting annerledes. Hvordan kan vi ta i bruk ny teknologi? Hvordan kan vi innføre digitale innbyggertjenester? Hvordan kan vi tenke smartere? Hvordan kan vi ta inn innovasjon? Og poenget mitt her er at her må fastlegene også følge med i denne utviklingen, og fastlegene må være med å utvikle sin tjeneste i dette,
Og jeg tror også at rammene og finansieringsordningene i større grad må tilpasses de utfordringene. Så tror jeg Marit Henriksen her sa at dette med digital samhandling er vesentlig. Unnskyld. Og det er jo sånn at regjeringen har gjort en besluttet en digitaliseringsstrategi. Brukeren skal være i sentrum. Vi skal oppleve det vi opplever når vi har god tilgjengelighet på for eksempel banktjenester. Det skal vi også oppleve innenfor helsetjenestene. IKT skal være en vesentlig innsatsfaktor. Vi skal styrke digital kompetanse, og det skal være effektiv digitalisering av offentlig sektor, og samtidig så skal vi ta godt vare på personvern og informasjonssikkerhet. Men jeg tror jeg vil understreke når det gjelder dette punktet at hvis vi skal få til god koordinering av tjenestene, så forutsetter det tilgang til opplysninger og dialog mellom helsepersonell. Jeg tror også jeg skal si det så tydelig som at det bør være et ufravikelig krav til fremtidens helsetjenester at vi har løsninger som kan samhandle. Det vil gjøre det mer effektivt for oss, men ikke minst det vil gi et mye bedre tilbud til innbyggerne. Fastlegeordningen i et litt større perspektiv, og da er vi litt tilbake til at jeg sitter i mange fora hvor jeg representerer fastlegene. Blant annet så har helseforetaket i mitt område sagt at de vil ha med seg kommunene i utvikling av sin strategi- og utviklingsplan frem til 2035. Vi har også gjennom høringer vært med på regional utviklingsplan. Og her tror jeg litt dette poenget jeg hadde med at fastlegene må være med inn i det, er en viktig del. Når vi lager en plan for legetjenester i Bærum kommune, så må den henge sammen med sykehusets plan. Og det tror jeg ikke bare som ledd i samhandling med fastlegene, men også som et ledd i samhandling med spesialisthelsetjenesten, så må planverket henge bedre sammen. Og vi må få et større felles kunnskapsgrunnlag og en større forståelse av de styringssystemene og de strategiene som legges opp i de ulike nivåene. Hva skal så til i gode samhandlingsarenaer? Jeg tror at jeg vil vektlegge at dette med samhandling er en prosess også. Og jeg tror at dette med samhandling på flere nivåer er med å påvirke. Jeg tror vi må legge til rette sånn i kommunen at de som samhandler på de ulike nivåene må møte hverandre. Og så tror jeg vi må jobbe med samhandlingskompetanse. Det er faktisk et fag det også. Og så tror jeg vi må jobbe med å se på hvordan fastlegene kan få den tiden til rådighet sånn at de kan være med i den samhandlingen. Jeg bekymrer meg litt over når vi ser på prioritering. Hvis prioritering av samhandling med kommunens ledelse og primærhelsetjenestene for øvrig skal nedprioriteres, så tror jeg ikke vi kommer noe videre. Så det bekymrer meg litt. Og så er jeg helt sikker på at nesten alle kommuner nå etter hvert får på plass gode ordninger for godtgjøring for den tiden man bruker, for det er en forutsetning. Det har vi skjønt. Og da har vi kommet til en oppsummering i det jeg hadde tenkt til å si. Jeg tror det handler om mye, men hvis jeg skulle driste meg til en oppfølging, så vil jeg si at vi må ha felles forståelse av rammeverk i fastlegeordningen og kommunens styringssystem, begge deler, her er det ulike roller. Kommunene må ta et større lederansvar og være opptatt av kvalitet, lede fastlegene i det arbeidet og styre kvalitetsutviklingen. Og fastlegene må være med i utviklingen av fremtidens helsetjenester, ellers så vil vi ikke lykkes. Takk for meg. Ja, tusen takk. Du skal få med deg denne berømte kniven og potetskrelleren vår. Tusen takk. Vær så god. Tusen takk for spennende tanker fra Bærum kommune. Da har du vel i løpet av dagen kommet opp noen spørsmål kanskje rundt omkring, og vi skal kalle sammen innlederne her foran til en liten panelrunde. Så dere som har vært innledere nå, hvis dere kan sette dere her fremme. Skal de stå? Ok, dere skal stå ved bordene her, ja.
Det er av rent sånn strømningsmessige grunner, tror jeg. Det blir fint. Vær så kom hit til, til bordet. Skal vi se Tom Olia. Ledelse av fastlegeordningen og ledelse av helsetjenester, legetjenester, er som vi skjønner utfordrende, og jeg er helt sikker på at det er noen i denne forsamlingen som har noen tanker rundt det. Skal vi bare starte? Det er to løpende mikrofonstativer som vi må bruke, så dere får gi tegn, så skal vi prøve å dirigere dette så kjapt som mulig. Der er det igjen noe sterk, Knut. Vær så god. Hei, Ida Fata, fastlegevikar litt her og der enn så lenge. Ble ferdig med turnus i august, så har ikke all verdens karriere bak meg. Et spørsmål til Bærum kommune, holdt jeg på å si. Du nevnte at samhandling er en kompetanse, og så sa du også at du hadde ansvar for veldig mange ulike deler av kommunens oppgaver, blant annet skoletjen eller utdanning. Og da tenkte jeg, er det ikke en unik mulighet å fokusere på studentene? Altså, lenge før de i det hele tatt tenker på å bli fastleger eller sykehusleger, og få inn samhandling som kompetanse i utdanningen vår. Hvis vi virkelig vil ha de egenskapene når vi først står på hver vår side av et kanskje usynlig gjerde i dag, men sykehusleger og fastleger virker det som om identifiserer seg som to ulike yrkesgrupper nesten. Så kanskje vi skulle hatt de ferdighetene før vi er ferdige. Skal jeg kommentere litt? Ja, ja. Vart. Ja, veldig godt poeng, synes jeg. Og så er det jo sånn at i Bærum så vi samarbeider med utdanningsinstitusjonene, og vi ønsker egentlig enda mer kontakt med utdanningsinstitusjonene. Fordi at vi tror at de som kjenner praksisfeltet også vet innenfor de ulike yrkesområdene hva som er behovene. Og vi kan også dele med utdanningsinstitusjonene hvordan vi tenker om fremtidens sykepleie, for eksempel. Hvordan vil den se ut sammenlignet med hvordan den har sett ut og hvordan den ser ut i dag. Så det er et viktig innsatsområde for oss. Og så vil jeg si også, siden du er inne på dette med at jeg har ansvar for mange tjenester, så er det jo ikke jeg som til daglig møter alle tjenestene, men jeg tror at fastlegene er opptatt av å møte kommunens ledelse. Det har jeg hørt her i dag også. Så det at jeg møter aktivt fastlegenes representanter, det har jeg tro på, og det tror jeg er viktig. Ja, vær så god, Ivar. Ivar Halvorsens, Stavanger kommune, som i dag er på forsiden av avisen med vår rekrutteringsvansker. Vi har en tradisjon der vi har hatt god ledelse av fastlegetjenesten gjennom mange år. Det er 6 fastleger som er deltidskommuneoverleger, i tillegg til 2 heltidsansatte, og det har vi veldig gode erfaringer med. Det er noe vi snakker om med jevne mellomrom, og så er en slående ting for oss. Vi har jo da vært i samme stab som helse og velferd i mange år, men vi ser at fastlegene får delvis skylden for å sette seg på utsiden av helsetjenesten. Men vi ser at det er andre vei i vel så stor grad. At de andre kommunale tjenestene plasserer fastlegene på utsiden av helsetjenesten. Så det er et mangfold av ikke-samarbeid i vår kommune som er en god samarbeidskommune, som er lite tilsiktet. Det er ikke dårlige motiver, men det skjer hele tiden. Så jeg tenker det faktisk er et viktig lederansvar på toppledernivå å sørge at tjenestene henger sammen. Fordi de underliggende tjenestene sin ryggmargsrefleks ofte er litt for mye ikke-samarbeid. Ubetenksomt. Skal han ta den så lenge? Ja, jeg synes det var kloke ord. Og jeg tror alle har egentlig nevnt noe av det samme. Det med at man opplever at man står litt på siden. I forhold til kommuneoverlegerrollen, som flere av oss også har snakket om, så er det vel også et poeng, i hvert fall fra samfunnsmedisinernes side, hvor er de plassert i ledelsen i kommunen? Og det er liksom en diskusjon som har gått gjennom, jeg er også spesialist i samfunnsmedisin, og jeg har liksom sett den diskusjonen har gått år etter år. Hvor er det kommuneoverlegen skal være plassert? Skal den være plassert et eller annet sted i en ledergruppe? Skal den være direkte i stab til rådmann, og så videre? Så jeg tenker det er også noe så viktig å få fram i det perspektivet for å involvere parter
og at parter opplever en likeverdighet da, i forhold til samhandling som vi skal snakke mer om. Så jeg tenker det også er et poeng å diskutere, og jeg ser vel at det er veldig stor variasjon fra kommune til kommune, nettopp hvor er kommuneoverlegene plassert i ledelsessystemet innad i kommunen, og det er stor variasjon. Jeg kan også si noe om, litt om min erfaring, for jeg leder legetjenestene i Sarpsborg. Jeg har gjort det nå noen måneder, og jeg ser jo at min rolle i å hele tiden nevne fastlegene inn i lederforene gjør at de da kommer på fastlegene. Ikke sant? Man har bare ikke tenkt på det når man skal lage nye prosedyrer eller utvikle tjenester, for det har ikke vært noen tradisjon for det. Så jeg tror at vi alle har en oppgave i å liksom, minne på, og så har vi satt et arbeid i gang for å se, lage prosedyrer for hvordan man skal involvere fastlegene, sånn at det er liksom, standard på det, så man slipper å finne opp kruttet hver gang, men at vi har en prosedyr på hvordan vi gjør det, tenker jeg. Der oppe er den, ja. Bengt Kallevik, frafallen fastlege. En del av fastlegekrisen. Velger å gi mitt ansikt til den delen av det. Jeg vil bare ta opp to ting. Det ene det er utopien i rammene til fastlegene. 2 minutter svaretid, 10 minutter, 5 dager. Vi kan snakke om CAD-ordninger som har belegning på 20%. Mange av disse kravene til oss, de kan ikke la seg på en måte dokumentere, og de blir utopi. ASA 4310 gjelder stort sett kun i storbyene. Alle andre kommuner i Norge ansetter leger på helt andre vilkår. Men så kommer det fram da etter hvert at, ja, men sånt gjør de der, sånt gjør de der. Du får 1 million i lønn og fastlønnsstilling, mens fastlegene i storkommunene får faktisk mindre ut av det, i hvert fall de unge, med en normal liste. Så hele rammeverket står på spill og henger ikke sammen med virkeligheten lenger. Så det må gjøres noe med. Det andre til KS, som snakker om fagord og forståelse, jeg ble fastlege og privatlege den gang fastlegeordningen ble innført. Og som takk for 25 års deltakelse, da, når jeg da skal slutte av, og min hjemmel ikke kan selges til noen interessert lege, så tilbyr KS sine advokater meg en veldig liten månedslønn som kompensasjon, og det skal være min oppsparing til pensjon. 80 000 kroner. Takk skal du ha for 25 års tjeneste. Ja, har du noen kommentarer til? Ja, det har jeg. Det var trist å høre at det var en frafallen kollega. Jeg tenker at det du påpeker er jo nettopp det som i hvert fall vi prøver etter bestemmende å jobbe med, og du er jo egentlig inne på rammevilkårene. Og jeg tenker at virkelighetsbeskrivelsen i utfordringen i fastlegeordningen i dag er egentlig relativt lik blant toppolitikere, KS, legeforening, heldigvis. Og det er ikke tvil om at vi må jobbe mer med rammevilkårene, og jeg tror vi er nok så enige om at vi sliter med rekruttering, vi sliter med stabilisering, og vi sliter med de oppgavemengden. Og rammevilkårene har ikke fulgt med i utviklingen i det hele tatt, når vi nå jobber nesten 60 timer i uka. Så jeg er jo enig i din analyse i det, og det er jo nettopp det som vi også må jobbe med i forhold til å redde denne egentlig fantastiske ordningen til nå, hvor folk har vært veldig fornøyde med oss. Men at folk skal jobbe livet av seg 60 timer i uka, det er ikke liv laget. Og spesielt ikke for yngre, som kanskje også tenker litt annerledes, og bra er det. Så rammevilkårene støtter jeg deg 100% i, at det er det som er veldig viktig nettopp for å løse den situasjonen vi har kommet i. Og så er du hjertelig velkommen tilbake senere, hvis du vil det. Det er jo et spørsmål her borte. Hei, Benny Adelved heter jeg, leder for praksiskonsulentordningen i Østfold. Og jeg fikk et hoppende hjerte når jeg hørte at du nevnte samhandlingskompetenser et fag. Jeg har blitt uglesett i 4 år som leder for praksiskonsulentordningen.
när jag har sagt vi må ha samhandlingskompetenta folk. Det är en praktisk kompetens där man går i korridorerna, man kan sitta i möten, man förstår ting bättre. Vi savnar en fälles definition. Vi i lägeföreningen som praxiskonsulent, vi har sökt om att få godkänt som klinisk ämneskurs. Vi har inte fått det godkänt, mest sannolikt för det må ju också vara godkänt i förhåll till direktoratet med tanke på certifieringar och sånt. Så på en måte, jag efterlyser starkt ett centralt definition av en generisk modell på vad är samhandling. För alla anser sig att vara född med den kompetensen och säger du att du samhandlingskompetens, det vill säga att du har beskyllt alla andra, du är dålig på att samarbeta, som är ju svära i kyrkan. Så därför så, jag sitter också i Legeforeningen NFA sin grupp för samhandling. Där har vi begynt att införa ett nytt begrepp bara för att kunna göra det lite mer fag av det. Det kallar vi medicinsk samhandling och stadig lägger vi till en parentes läge till läge kommunikation. Tusen tack. Jag vill bara minna om att nu kommer vi tillbaka till samhandling i nästa runde. Så vi tar det med oss. Vi ska få lov att komma med en liten kommentar, men bara att vi prøver att hålla fokus på ledelse nu och så blir det mer samhandling efterpå. Men det är en där uppe. Marit, du är fastlege och kommunallege i Vang i Valdres. Jag har egentligen ett ganska kort spørsmål. Men en viktig del av ledelse för mig det är att kunna prioritera. Och då lurer jag på, hvis man ska prioritera ledelse i kommunen, man ska prioritera enkelt uppgifter, vilka uppgifter ska vi prioritera veck eller ner? Jag tror att jag ska pröva på ett kort svar på det i vart fall. Kort spørsmål, jeg har ikke alltid ett kort svar, men jag tror detta är krävande. Jag har hört lite med den enheten som jobbar med uppföljning av våra fastläger ute också att det är vi är ju inte helt inne i det terrängen att vi ger vägledning på vilka uppgifter kan en fastläge låta vara att göra. Vi upplever också att fastlägena är väldigt samvittighetsfulla. Kan så att de vill mötekomma de behoven och de kraven som ställs till en fastläge. Så jag syns det är ett väldigt gott spörsmål, men jag syns det är ett vanskligt spörsmål. Jag tror vi måste ta det med oss. Men jag tänker ju lite sånt att alltså det att vi i kommunen tänker liksom hur vi ska tillrättelägga för fastlägenas vardag så vill det kanske vara ett arbete som vi måste göra och vi måste prioritera tid till det först då så vill det kanske ge någon besparelser på sikt så att jag tror att vi måste ta den jobben det gör den tid det tar och lägga någon goda rutiner och någon goda system och någon goda samhandlingsarenor och så vill vi få en besparelse av det på sikt men det är klart det är krävande nu när fastlägena har så pass långa arbetsdagar så det Ja, nej, det var ju ett gott spørsmål det Marit och självklart vanskelig att svara direkt på. Men vi i Legeforeningen jobbar jo väldigt konkret nettopp med uppgaveportföljen vår nå. Alltså vilka uppgifter ska en fastlege göra? Vad är kärnvärdena till fastlegene? Och jag tänker det är ett i vart fall från vårt ståsted ett gott utgångspunkt. Vad är kärnvärdena till en fastlege? Jo, det är diagnostik, utredning och behandling, uppföljning och kontroller, vi koordinerar hälsotjänster och så har vi en partnerrolle. Det är liksom kärnvärdena. Men jag tänker det som vi har diskuterat nu är ju ledelse som sådan och jag tänker ju att får vi en bättre ledelse i den enskilda kommunen som också vill föra till bättre samhandling så vill det mest sannolikt också vara nettop ett gott tillägg till nettop att se på vilka uppgifter egnar sig och inte. I hvert fall innad i kommunen. For vi er jo veldig kjent med at oppgaveporteføljen er veldig, veldig høy. Ja, vi rekker en par til. Kenneth Sagdal, jeg er fastlege og samfunnsmedisiner og har også med undervisning, blant annet i samhandling på universitetet. Jeg synes det er veldig vanskelig å tenke seg utvidet åpningstid før vi har fått samhandling med kommunen. For de fleste jeg samhandler med jobber jo nettopp på dagtid. Og jeg har hatt kveldsåpent og har egentlig avsluttet det. Jeg jobber om kvelden, men ikke med pasienter, annet enn på telefon. For kommunen fungerer jo ikke etter klokken tre, eller halv tre kanskje. Og derfor er det veldig vanskelig. Vi fikk PLO-meldinger som en av de siste kommunene i Norge,
på elektronisk basis. Så jeg synes det vanskelig å få dette til, og jeg vet ikke alle de tjenestene kommunen har, som jeg også skal samhandle med, forebyggende og sånn, hvor mange tjenester det er, hva det er. Så jeg tenker at det er et stort ansvar kommunen har for å få til samarbeid med oss i normal arbeidstid, før man åpner opp arbeidstiden, for vi skal ha legevakt etter klokken 4. Så jeg føler at det er veldig smart å tenke hvordan skal vi få til det på dagtid først, før vi utvider. Tusen takk. Hvis jeg var det der, hvor det gikk ut? Her bodde jeg. Det er Kjønnek Hesseri, er fastlege i Skedsmo kommune og en overlege ved Nedre Romerike legevakt. Mitt spørsmål er til Bærum kommune. Vi har snakket om kommuneoverlegens rolle, og da vil jeg gjerne vite i den konflikten som dere har havnet, og det er trist å høre, fordi Bærum var en av de kommunene som hadde en faktisk veldig godt samarbeid med sine fastleger. Så da vil jeg gjerne vite hva kommuneoverlegens rolle vært i det samarbeidet og i den hele saken der. Kanskje det blir veldig... Ja, du kan jo få lov å si litt til det, hvis du... Ja, jeg kan si at kommuneoverlegen sitter jo selvfølgelig i samarbeidsutvalget, så sånn sett så har han vært med i de diskusjonene som vi har hatt rundt dette. Så har vi også hatt et arbeidsutvalg hvor jeg og kommunalsjefen har møtt legene for å se litt nærmere på dette med behovsvurderinger og hva som er viktig å ta tak i. Men det har også vært tatt tilbake til samarbeidsutvalget, så jeg vil si at kommuneoverlegen har vært involvert. Så kunne jeg også driste meg til å si at hvis jeg ser meg rundt på mitt kontor, så er det ingen som går klokka 2:30, det kan jeg si. Men det er jo et poeng, og det har fastlegen i Bærum vært opptatt av å formidle også, at dette med kontakt med andre tjenester, samhandlingen, er vanskelig utenom kontortid. Men jeg vil minne også om at det er veldig mange tjenester i kommunen som er åpne hele døgnet. Og i forhold til dette med utskrivningsklare pasienter og elektronisk meldingsutveksling, så foregår det ting hele tiden og hele døgnet. Pleie og omsorg har hovedvekt av tjenester som er døgnåpne. Så det er jo det er i hvert fall en nyanse i det utspillet som kom. Ja, så var det en der oppe. Ja, vær så god. Gisle Roksund, fastlege i Skien, Klosterhagen legesenter, 6 fastleger. Takk for interessante innlegg. Dette er jo ikke akkurat noe nytt tema. Vi har diskutert dette ganske mange år. Og jeg tenker at vi savner kontakt med kommuneledelsen. Ditt forslag om at ledelsen møter på både ALU og LSU-møter er selvfølgelig veldig bra. Jeg har et enkelt, meget enkelt forslag som i mitt hode er veldig lavt hengende, og som burde, hvor kommunene burde se sin besøkelsestid, bokstavlig talt, og det er at vi ønsker ett møte med kommuneoverlegen ute på vårt kontor, en gang i året. Kommuneoverlegen eventuelt med sin stab eller andre i ledelsen, ute for å diskutere hvordan er noe drifta der ute, hvordan går det, hva er opplevelsen dere, hvordan er det å være fastlege i vår kommune. Meget enkelt, lavt hengende frukt, som jeg tenker vil være et langt skritt i retning av en bedre kommunikasjon og gjensidig forståelse fastlege kommuneledelse. Tusen takk for flotte innspill. Skal vi se, så var det her. Vi rekker et par til hvis det skulle være... Hei, Egil Johannesen. Jeg er fastlege i Bærum. Jeg har vært det siden 2010. Tidligere finnmarkslege i mange, mange år. Bærum er et godt sted å være fastlege. Det tror jeg vi kan slå fast. Vi er fortsatt på den grønne gren når det gjelder rekruttering. Og Bærum kommune har, den tiden jeg har vært der, hatt en meget godt fungerende folkehelsekontor, som vi har godt representert her, og som vi har hatt et utmerket samarbeid med. Også hatt et utmerket samarbeid igjen med utvikling av legeplanen for Bærum, helt til den skulle vedtas. Hvor den ble vedtatt i Biom, og et benkeforslag satte den til side ved å foreslå frislipp av fastlegehjemler i Bærum. Så er jo det for så vidt trukket tilbake, men de vil fortsatt ha 15 nullhjemler på en gang i Bærum kommune, som vil si en økning fra 109 til 129 fastleger.
Og det er helt innlysende for oss som jobber i Bærum at dette handler om at kommunen er lei av klager på legevakta på kveldstid, og vil ha fastleger som tar unna pasienter som egentlig er på legevakta nå. Og så skal dere ha 15 nye hjemler uten at befolkningsgrunnlaget er til stede for det. Det er sånn at når man inngår en fastlegeavtale, så ligger det en gjensidig forpliktelse i det. Det må faktisk være et næringsgrunnlag for å kunne drive en fastlegehjemmel, og en forventet næringsgrunnlag. Dette henger ikke på administrasjonen og ledelsen i kommunen, dette henger på politikerne. Og hvordan skal man møte det? Dere som administratorer blir bundet av det politikerne kommer opp med, og jeg skjønner at dere kan ikke si noe annet enn det de vil dere skal si, men hvordan skal man kunne møte det med faglig argumentasjon? Ja, jeg vet ikke om... nå må vi... skal du ha en kort... Jeg kan kommentere det kort. Altså, du er jo inne på det som er styringssystemet i en kommune. Så vil jeg også understreke at det er rådmanns ansvar å gi gode råd til politikerne. Så det er jo et ansvar som hviler på meg. Og i forhold til dette med etableringen av nye hjemler og et såpass høyt antall, så har det handlet om å se på befolkningsgrunnlaget og befolkningsveksten, og samtidig dette med økt tilgjengelighet. Og så er det jo noe krevende i dette, det tror jeg alle forstår. Men utgangspunktet er et ønske om mer tilgjengelige legetjenester og justering i forhold til befolkningsveksten. Ja, skal vi se om ingen flere i panelet som vil si noe om det. Da er det der oppe, vær så god. Ja, det er Marit Rognerud fra Oslo kommune, jeg er samfunnsmedisiner. Et par ting som jeg bare har lyst til å kommentere. Altså det som de snakker om å begrense, at fastlegen skal på en måte begrense sitt ansvarsområde for å få arbeidsdagen til å gå ihop. Jeg tenker litt av det som er noe sånn kjernen med fastlegetjenesten, som også på en måte er egentlig kjernen med primærhelsetjeneste per se, det er jo litt denne personfokuserte tjenesten, ikke sykdomsfokusert som spesialisthelsetjenesten, men en personfokusert breddetjeneste med en god generalist som har evnet å se på en måte helhetsbildet og de ulike sykdommene, og man har kontinuitet over tid. Det er en veldig vesentlig dimensjon av denne tjenesten som gjør at den er veldig viktig. Jeg er litt bekymret hvis på en måte fastlegene skal begynne å definere ut oppgaver eller arbeidsområder, og for eksempel overføre det til alle disse lavterskeltilbudene da, som på en måte er egentlig sykdomfokuserte tjenester eller veldig sånne smale tjenester av personer som heller ikke har den generalistkompetansen som fastlegene har. For det har jeg sett, ikke sant, dette bare øker jo silosystemet til dels i primærhelsetjenesten. Og det, så jeg på en måte bare en liten varsko mot å gjøre det. Jeg opprettet et sånt raskt psykisk helsehjelptilbud en gang i Søndre Nordstrand, og hvor jeg prøvde da å sile pasientene via fastlegesystem for at psykologer og psykiatriske sykepleiere skulle bli pålagt å samarbeide med fastleger, ikke minst om for eksempel sykemelding, det er jo fastlegene som sykemelder. Og da fikk vi jo påpakning fra helsedirektoratet at dette skulle være en lavterskeltjeneste. Og det er... Så jeg må si akkurat det der å få til den der koordineringen og samhandlingen tett, i stedet for å bygge opp nye siloer, det tror jeg er veldig viktig. Og det gjelder jo i mange settinger, også samarbeid med jordmor og helsestasjon for eksempel, som nesten ikke eksisterer i mange kommuner. Ja, takk. Tusen takk. Skal vi se, var det... Kan jeg kommentere det kort, Bella? Ja, hvor er mikrofonen? Ja, Tom Ole, skal du ta en kort kommentar? Ja, bare kort. Nei, jeg synes det var veldig klokt, Marit Rognerud. Og jeg skjønner bekymringen din. Og så sier jeg for få setninger at vi må gå på kjerneverdiene, men det tror jeg likevel er et viktig utgangspunkt. Og så er det det... Dette har vi diskutert veldig lenge. Hvilke oppgaver skal vi gjøre og ikke? Og vi blir nærmest også møtt med at dere har for mye å gjøre, men dere vil jo ikke gi til andre nærmest yrkesgrupper, ikke sant? Dette har vi debattert på landsrådet, blant annet i fjor. Tok opp med våre tillitsvalgte, den med bøtta full. Den har vi hørt i mange år. Og hvilke oppgaver skal nærmest ut?
Og konklusjonen, i hvert fall der, og fortsatt i fagmiljøet, jo at de fleste oppgavene vi allikevel har, da, på tross av det jeg sa med kjerneoppgaver, en eller annen legeoppgave. Det er ikke sikkert at det nødvendigvis fastlegeoppgave, og jeg veldig enig med deg at, at vi må ikke forringe kvaliteten på det, den behandling vi gir til pasientene, ved at vi definerer det som plutselig et lavterskeltilbud. For det er egentlig kvalitet du er opptatt av, sånn tolker jeg det, og den må vi holde videre. Så det vi fokuserer på er jo faktisk da flere fastleger, ikke sant? Vi må ha flere fastleger inn i ordningen, selv om vi hører fra departementet for n-te gang at vi har god legedekning. Men de sier ikke noe om at allmennlegeoppgaven i Norge er faktisk veldig annerledes enn mange andre land. Så man sammenligner faktisk epler og pærer litt. Sånn at kvaliteten er det viktigste i forhold til behandlingen vi skal gi. Og det å da overføre det til andre grupper, yrkesgrupper, uten at det er kvalitetssikkerhet, det er en farlig vei. Og det er jeg veldig enig med deg. Flott. Det er en til der oppe. Petter Øgaard, vær så god. Det er Petter Øgaard fra Primærhelsetjenesten, Helse- og omsorgsdepartementet. Jeg har ikke et spørsmål, men dere har begynt å komme inn på prioriteringsspørsmål, og det er et utrolig viktig og vanskelig spørsmål. Og da er reklamen at neste uke legges NOU-en om prioriteringer i kommunale helse- og omsorgstjenester fram. Det blir et utrolig viktig dokument. Så det var reklamen. Den er grei. Flott. Vi skal få med oss den. Så var det en til her. Vær så god. Ole Jan Bakke, kommuneoverlege, fastlege i Holmestrand. Dette har vært dag preget av fastleger og også samfunnsmedisiner i kommuneoverleger. Det er bra. Det er viktig å huske at det er også andre helsetjenester, legetjenester i kommunene som sliter på mange måter, også med rekruttering. Det er både i fengsler og tilsynslegefunksjoner i sykehjem, skolehelsetjeneste, helsestasjonstjeneste, UHD, CAD, legevakt. Det er viktig å huske på at fastlegeordningen er en viktig kapital i forhold til det å sikre legetjenester innenfor disse funksjonene i kommunene. Vi ser en tendens til at det som nå etter hvert begynner å hete LIS 0 benyttes i skremmende stor grad innenfor disse tjenestene. Uten særlig faglig og ledelsesbacking rundt seg. Det er viktig at vi sikrer gode legetjenester også på disse arenaene. I spesialiseringsløp, i kombinasjon med en fastlegeordning som også engasjerer seg i offentlig legearbeid. Takk. Flott, og så var det en der til, ja. Vær så god. Alexander, fastlege på Harestua. Vi har med vår kommune, vil gjerne samarbeide tettere med legene og ha møte med oss om planarbeid for legedriften i årene fremover. Men dette skal ikke honoreres, får vi vite fra kommunen. Dette skal gjøres gratis. Er det kanskje ikke helt riktig? Vi ser også at fysioterapeuten har fått det i sin avtale fra 2019 om at det skal honoreres. Vi ser også på innleggen at honorering er på plass, men jeg tror det er flere kommuner der det er ikke i noen sentral rammeavtale, slik jeg har forstått det. Så spørsmålet mitt er hvordan man stiller seg til det, fordi vi vil gjerne være med på det. Det er en 11 fastleger som skal være med på dette. Møte på kveldstid 3 timer, men det skal ikke honoreres. Er det rimelig at det skal det? Nei, er svaret på det. Det er ikke rimelig at det ikke skal honoreres. Og, det er helt klart at vi må ha et system som gjør at fastlegene kan delta i planarbeid. Og da kan de ikke gjøre det på dugnad og gjøre det gratis videre sånn sett. Og dette er jo egentlig en lang diskusjon. Men vår erfaring er at flere og flere kommuner får det på plass. Så honorering i forhold til det arbeidet tenker vi er veldig viktig, spesielt også i forhold til fastleger som jobber i næring, og hvis det er arbeid på dagtid. Hvordan det er på kveldstid må jo også honoreres på en eller annen måte, hvis det er et planarbeid som går over tid, det er helt klart. Sånn at det er litt trist å høre at det er fortsatt en del kommuner som sliter med det, og når jeg begynte for 20 år siden, så var det et sånt der gjennomgangstema i mange år, og så har det forsvunnet gradvis. Og det var det flere av oss nevnte, altså dette må inn i budsjettene også til kommunene, i forhold til å legge til rette for det. Og i forhold til avtaleverket, så må vi også selvsagt diskutere det, og sikkert tydeliggjøre det enda bedre.
Ja, jeg regner kanskje med at kommunerepresentanten har noe mene om dette. Ja, altså, vi har jo hatt en runde på det, og dette ligger jo litt opp til kommunen å organisere. I Bærum har vi hatt lokale forhandlinger, hvor vi har forhandlet oss frem til godtgjøring for de funksjonene som legene skal delta i. Det gjelder både møter, men også utviklingsarbeid. Og så har vi laget et system på at de tjenestene, for det kan jo være sånn at skole trenger noen leger til å diskutere noe, det kan være sånn at pleie og omsorg gjør det, sånn at det er et system på bestilling av dette, sånn at fastlegene har oversikt på hvilke oppgaver de blir bedt om å delta i. Og så er det den tjenesten som ber om deltakelse som dekker utgiftene, ligger det i systemet da. Hilde, du hadde en liten... Ja, vet du hva, jeg har lyst til å kommentere det med andre allmennlegeoppgaver i kommunen. Ja, for at vi ser i vår kommune så har vi heltidsstillinger på helsehus, fordi at vi ser at kompleksiteten i de tjenestene gjør at vi trenger det. Og så er det en utfordring ved at bare 2 år av den tjenesten er tellende til spesialiteten, sånn at når vi har hatt disse legene i 2 år, så forsvinner de ut, fordi da har de behov for fastlegepraksis for å bli spesialister. Jeg tenker at det er veldig krevende, både for, liksom, for kommunene, både i forhold til pasientene, også i pasientsikkerhet og for legene. Så det tenker jeg er noe som bør ses litt på. Skal vi se, Petter, vær så god. Ja, Petter Berlin er leder av Norsk forening for allmennmedisin. Fastlegeordningen er på et vis en nasjonal tjeneste, samtidig så er det bare et lokalt kommunalt ansvar. Og så kan man vel hevde at Bærum-saken er en historie om en kommune som har fokus på seg selv og ikke har den nødvendige solidariteten med de mer perifere kommunene som nå sliter mer med rekrutteringen enn Bærum gjør. Og mitt spørsmål til dere er, burde det være tydeligere nasjonal styring av fastlegetjenesten? Er det noen som har lyst til å svare på det? Ja. Jeg kan driste meg til å svare litt på det her. Jeg tror nok sånn generelt så er kommunen opptatt av å ha et handlingsrom knyttet til utvikling av ulike modeller, og at det ligger i kommunens mulighet for å ta beslutninger når det gjelder prioriteringer. Det er vi opptatt av generelt. Vi ser jo en utvikling nå med stadig flere rettighetskrav og stadig flere normer innenfor ulike områder som begrenser kommunens handlingsfrihet. Så jeg vil si at i utgangspunktet er vi opptatt av å ha stor handlingsfrihet i kommunene. Det er et grunnlag. Men så er det noe med rammeverket her og hva som styrer muligheten for å prioritere som hører hjemme på et nasjonalt nivå. Og så skal ikke jeg være så kjekk og si at vi vil gjøre alt hva vi vil i Bærum, og det hva slags konsekvenser det får for andre, det bryr vi oss ikke om, for det gjør vi. Så at det er selvfølgelig et dilemma i den saken som vi står oppe i nå, dette med antall hjemler, og at vi per nå ikke har hatt de store rekrutteringsutfordringene, men de vil jo komme. Så det, ta med oss det. Så var det en her, ja. Ja, Bente Bjørn er jo tidligere også fastlege, sluttet for 5 år siden og var litt forut for min tid, men trives godt som kommuneoverlege. Jeg har sammen med Hilde skrevet en oppgave, og en av de tingene vi faktisk fikk også noen spørsmål om, var hvordan skal vi samarbeide med de legene som ikke er fastleger i kommunen. Det er også rettet spørsmål til Legeforeningen med faktisk, fordi at hvis ikke kommunen som ledelse passer på at vi får en type samarbeid mellom heltidsansatte sykehjemsleger, fengselsleger eller helsestasjonsleger, så er det ingen samarbeid mellom legene i kommunene. Gjerne en kommentar på det. Ja, jeg er jo helt enig med deg at det er jo også like viktig det, å nettopp ha en ledelse og et samarbeid med de andre allmennlegene i kommunen. Det er helt klart. Vi hører jo mange historier på at ofte så er nok de til dels bedre integrert nettopp som en del av kommunehelsetjenesten, men det vil sikkert variere en del det også. Og jeg er helt enig med deg, og vi ser jo at det blir flere og flere stillinger, allmennlegestillinger i kommunen, for eksempel sykehjemsstillinger som blir større og større, og da er klart, da har kommunene et ansvar der også, på like linje som holdt på å si nærmest andre ansatte i kommunen. Sånn at det er også en utfordring som man må ta alvorlig og jobbe videre med.
Jeg tenker at det vil komme, som sagt, flere større andre allmennlegestillinger i kommunene fremover. Og det ser vi de yngre også ønsker. Ja. Ja, da sier vi, tror jeg vi sier tusen takk til panelet. Og så blir det en liten pause. Jeg tror vi tar kvarter, ja. Og så blir det litt å tygge på der ute for de som er blitt litt sultne igjen. Da starter vi kvart over.